Hei folka, velkommen til en ny video. I dag er dagen. Dere har ventet på det, jeg har ventet på det. Og vi skal endelig gjennomføre min 80.000 spesial. Og som dere sikkert har fått med dere, hvis dere ikke har fått med dere, så... Disse som jobber der, de vet at det kommer en vaskemaskin. Kan du lukke døra hvis du skal snakke med flere? Ok, takk. For en eller to måneder siden, eller noe sånt, så la jeg på Instagram en bildeserie med meg med forskjellige hårfarger. Og jeg spurte da dere hvilken hårfarge jeg skulle farge håret når jeg nådde 70.000 abonnenter. Kan dere døra? Sorry. Det er ikke lett å bo sammen med moderen, altså. Aldri fred å få. Ja, ja. Jeg la ut på Instagram at jeg skulle farge håret når jeg nådde 70.000 abonnenter. Og de fleste stemte på enten rosa eller blå. Men, altså de fleste stemmene gikk faktisk til blå. Men, da hadde jeg allerede nådd nesten sånn 75.000 abonnenter. Så tenkte jeg, skal jeg ha det som en 75.000 spesial? Og da plutselig gikk tiden, og plutselig så ble jeg liksom, fikk flere og flere abonnenter. Og nesten var det 80. Så tenkte jeg, ok, jeg gjør det når jeg får 80. Og nå har jeg 80. Så nå er tiden inne. Endelig har jeg fått svar. Jeg skal på Nikita på Strømmen. Tusen hjertelig takk for at dere har lyst til å gjøre noe med det greiene her. Dette er siste videoen på en stund, hvor dere ser meg med vanlig hår. Det er mange av dere som sier, å nei, det er ikke farghåret, det er så fin hår som man har nå. Og grunnen til at jeg farger det er ikke fordi at det skal se dritfint ut, det er fordi at jeg har lyst til å gjøre noe cray cray. Så alt dette skal bli blått. Jeg aner ikke hvordan blått det blir, eller hvordan det funker, eller om det blir mørkt eller lyst, eller sånne ting. Jeg har aldri farget håret før, så dette blir jeg. Når jeg får 100.000 abonnenter, så kan jeg farge det i regnbuens farger. Abonner hvis du ikke allerede har gjort det. Ja, så jeg håper dere vil følge med på det. Jeg er spent. Jeg har ikke grua meg nå, fordi jeg har ikke... Jeg tenker at, ja ja, det er lupesesong, så hvis det blir krise, så går det greit. Men den tid, den sorg, eller hva? Yes, men da tenker jeg vi kjører på, drar til frisøren. Mamma, er du klar for at jeg skal få blått hår? Ja da. Det blir spennende. Mamma skal være fotograf. Men hun får ikke lov til å være fotograf helt på slutten, for jeg har lyst til at hun skal få reaksjonen. Eller jeg har lyst til å få reaksjonen hennes på film. Åh, jeg håper det blir bra. Jeg håper det blir ordentlig blått. Det vet man jo ikke, fordi jeg har jo ikke farget håret før. Så kanskje de må bleke det sånn først. Jeg aner ikke. Jeg har ikke vært med på det før. Vi får se. Yes, og snart så er det på tide også å kvitte seg med ribba. Det var god. Herregud. Da er vi på parkeringsplassen. Inntil Strømmen Storfremtid. Nå begynner nærmene å komme, faktisk. Hæ? Nå begynner nærmene å komme. Hva er det jeg har begitt meg ut på? Her er det. Hei, hei! Hei, hei! Her er Sonja, hun skal klippe meg og farge deg. Yes! Den heldige vinneren, eller? Eller taperen, vet ikke. Jeg er så spent. Jeg har ikke vært hos frisøren på et halvt år. Ok! Nå skal jeg få se på noen forskjellige fargegreier, så jeg kan se litt hvordan jeg har lyst til å ha det. Jeg vet ikke egentlig hvordan jeg vil ha det. Skal vi se... Jeg vil bare at det skal synes, og det blir kult på film. Jeg tror det blir kjempekult. Sånn her, litt sånn ish. Det blir sikkert kult. Så jeg kunne da liksom få valget med å ha det litt lyst, men at det går ut fortere, eller litt mørkere, og så blir det lengre. Og siden jeg kan ikke bare ha en som går ut med en gang, det er litt kjipt. Det er dårlig 80.000 spesial. Så da kjører vi på, ordentlig. Åh, jeg gir deg. Hva tenker du? Jeg gleder meg også. Du kan jo få du også da. Hvis jeg får 90.000 abonnenter innen to uker, nei, det skjer aldri. Hvis jeg får 90.000 abonnenter innen en måned, så skal mammafargehåret blått hun også. Nei. Nei, det skal hun ikke. Hun skal det. Lik den videoen om du vil at mamma også skal farge håret blått. Hadde ikke det vært gøy da, at du er twins? Får jeg 90.000 abonnenter innen en måte, så farger jeg, eller frisør, håret til mamma lilla. Nei. Mamma på siden! Fader oss. Farger du ofte blått hår? Faktisk ikke så ofte blått. Det er ofte kanskje litt mer sånn typ rosa og lilla toner. Åh, herregud, er du klar? Jeg er klar. Nå skjer det. Jeg har bleket noen andre sitt hår, men ikke mitt eget. Vi starter med å bleke litt nedover her. Da jeg var liten, så sa mamma til meg at jeg aldri fikk lov til å bleke håret. Men hvor er jeg nå? Og nå er jeg her og støtter. Jeg fikk heller ikke lov til å se på Hotel Cæsar, så det... Ja, jeg hadde en hard barndom, for å si det sånn. Så nå blir håret først gult, og så skal det bli blått. Og når da blåfargen går ut, så er det gult igjen. Det blir spennende. Da gjør man vel ikke på YouTube. Jeg skal få sitte med det her, jeg tenker sånn 10 minutter kanskje bare, fordi håret er ganske lyst allerede. Nå er håret tatt i blekemiddel, eller bleking, tatt i bleking. Altså, de gir meg gratis ting, ansiktsmaske. Jeg føler meg som en beauty-guru nå. Face mist.
Ja, så blir du gul da. Ja. Draco Malfang in the town. Så pent sminket jeg meg. Nå ser jeg som faren til Draco Malfang. Malfoy. Nå ser jeg skikkelig noe hår her sånn her. Akkurat sånn på siden sånn. Shit, det var sjukt. Det hvitt, ass. Det kunne gått an å ha det sånn her, men det ser ganske vanlig ut, og det ser ganske kult ut. Det blir flott. Jeg skal være blått. Nå har blåfargen kommet. Et lass med det. Wow. Ok, mamma, da må du dra. Yes. Ha det, ses. Med blått hår. Ja. Mamma får ikke se før det ferdig. Gleder meg. Dette blir spennende. Nå skjer det. Første... Yes. Oi! Ja, og så kommer håret bak der, men det jo faktisk håret mitt. Så, da har vi sett igjen hele fargen her. Da fargen inne. Da håret dekka. Altså, nå det no way back, folka. Det blir blått. Det blir skikkelig blått også. Det litt vanskelig å vite akkurat hvordan det blir nå, når det bare ligger der. Men jeg tror på at det ikke blir så ille. Dette gjør jeg for dere. Tommel opp for at jeg skal gjøre mer queer ting med håret mitt. Da har jeg sittet på i en halvtime. Nei, 20 minutter. Og det på tide å vaske ut. Og se resultatet. Da skal jeg bare vaske ut alt det her, og så tørke det, og så stusse litt. Og så får dere se resultatet nå. Da det blått! Hallo, se på det greiene her. Det så kult. Jeg ser det som Ariel. Jeg ser det som en Disney-prinsesse. Altså. Da jeg går bort i speilet, så kommer jeg til å spørre sånn, hvem det? Dere skal få en ordentlig look. Det var blått. Det var blått. Det var fint da. Ja, ikke sant? Var det vi har sagt? Det veldig blått. Ja. Det kult da. Ja, det var veldig fint. Vil du ha blått nå? Nei, jeg tror ikke det passer helt til meg. Lilla kan jeg. Hvis denne her videoen får 10 000 likes, så farger mamma det lille. Det vet jeg ikke. Tenk at jeg skal på viksen om en uke. Da har jeg blått hår. Tusen takk! Vær så god! Det var en forferdelse. Det var en fornøyelse. Dette må vi gjøre mer av. Gi det mine her og tommel opp hvis dere vil at jeg skal gunne på med flere crazy colors. Ja, så da har jeg blått av fremover, ja, dere. Yes, da har jeg kommet hjem. Håret blått. Det det jogger med. Det litt sånn stripa blått, litt sånn lyseblått nå steder, mørkeblått nå steder, og litt sånn mørkt innerst, og så går det lysere og lysere. Kult! Jeg veldig fornøyd. Jeg gleder meg til hvordan det blir fremover. Altså, når jeg begynner å style sånn som jeg vanligvis gjør, sånn med sånn shwang-shwang. Ja, det blir gøy. Håper du likte videoen her. Hvis du gjør det, så tommel opp, det blir mega bra! Sjekk gjerne ut i videoen her.
Gjør det. Og skriv hva jeg skal gjøre som 90 000 spesial. Gjør det. Jeg skriver. Ha det bra. Abonner.